Ja, det blir litt... Det er en økt med rekrutter her. Grunnprinsipper i vårt angrepsspill. Vi kan si at dette er jo kjente bevegelser, noen sånne grunnbevegelser. Vi har en god del av vårt angrepsspill som starter med noen plassbytter. Enten plassskifte side, som vi kaller den her. Noen kaller den ungarer, andre kaller den Bogdan, og you name it. Det finnes masse forskjellige navn på det. Men plassskifte side kaller vi den. Det er en inngang i oppstart i mye av vårt angrepsspill. Vi har også jugger, altså plassskifter i midten, som oppstarter. Vi endret litt fokus etter 2010, og hadde et VM i 2011 i Brasil, hvor vi fremstod kanskje med noe mer krysningsspill som hovedspill. Plassskifter pluss midtkryss, doblekryss, plassskifter og polakker. Og det har vært en ganske stor del av vårt spillopplegg i landslagets siden. Inni de der så er det jo litt sånn avhengig av hvilken spillere man bruker. Og så er det noen spillere som behersker godt, type rullespill, rullebrutt, rullespill. De små, raske bakspillene våre er ekstremt dyktige på det. Men de håndterer også bra krysningsspillet. Og krysningsspillet har jo litt sånn hensikt at vi ønsker å komme over zoner, få store bevegelser, få svei eller få forsvar i sideforflytning og forsøke å både dele av det og rykke med og mot litt avhengig av. Vi har valgt å begynne med en øvelse som vi får gjort for lite av i landslaget og håper at spillerne får gjort mye i daglig treningsvirke. Det er for å bli mer bekvem i sidesektor. Det å ha et bevisst forhold til å utfordre toer. Vi begynner ofte sånn i slutten av målvaktsoppvarming. Dette kan være en fin avslutning av målvaktsinnskyting. Sånn type øvelse hvor vi får inngangen, hvor vi får plassskifte side. Og så får vi den første aksjonen, det vil si når midtspilleren kommer rundt, så er det å duellere i ulik grad med den toeren som er det. Flytte på den toeren, skyte på flat toer, finte på toer som løfter, og så videre. Så det er på en måte litt sånn inngangsøvelse. Mia, vi kan egentlig gå videre på neste, kan vi ikke det? Hvor vi legger inn levende ener. Og jeg kan vel si at vi snakker mye om at vi ønsker å bli dyktigere til å utnytte banens bredde. Men vi opplever også veldig at når alvoret kommer, så kryper veldig mange inn mot midten. Thomas og Thomas snakket om magneten, altså det at man søker gjerne innover som sidebæk. Og vi ønsker jo og få endret det litt, og det vi opplever når vi pusher på en del av våre spillere i forhold til å ta dueller bredt i banen, det er litt sånn en viss vegring. Viss vegring mot å ta det rommet der. Jeg er kanskje ikke fullt så god i avslutning der, pressa utover, så jeg velger heller innover, det er mer safe. Og jeg tror vi må trene mye mer på det, og da er dette en av mange ypperlige øvelser å komme oftere i den situasjonen. Så opplever vi også da at når vi begynner å spille det ferdige spillet, det vil si 6 mot 6, og det er en plassskifte venstre med noe videre, så dette brotten av den første aksjonen, den faller bort. Det blir alibi-aksjoner. Så vi tror at det er gunstig å ha en del trening i å være i situasjonen og øke bevissthet på hvor angriper jeg, hvor står forsvarsspilleren, hvor er toeren når jeg kommer rundt. Nå er det jo ingen linjespiller ennå, så det vil jo gi noen betingelser etter hvert. Nå er det rene dueller. Det er 2-mot-2-øvelse. Ren 2-mot-2-øvelse. I side.
med en veldig vanlig inngang hos oss. Tramper ut, fort, fort, fort. Stopp litt. Her en sånn typisk situasjon, hvor jeg vil si til Tonje, at så fort du slipper her, slipp litt raskere. Hege, du møter. Har du ikke vinkelen og tilløpet som du ønsker, så vil vi at du skal akselerere rundt på det rommet, og da må du sørge for å få flyttet deg hit. Sånn at du er, når hun attackerer der, og forhåpentligvis får vilde interessert, så er du klar til å angripe her. Og da er vi tilbake til basic ting i alt angrepsspill. Det er forflytning med og uten ball. Og husk at når jeg har sleppt den der, så er jeg ikke ferdig, jeg er bare i starten. For jeg skal på en ny posisjon, fort som mulig. Få med den jenten nå, mye raskere. Hvis ballen går til kanten og med trampa råer ut, kommer kjapt i posisjon. Ja, kjør litt til. Dveler ikke så lenge ved disse her, men dette er sånn gode startøvelser. Jep, flat toer. Bra, Tonje. Utgruppert. Overslaget. Nei, bra, Vilde. Ja, ja. Gjør ikke noe. Vi kan betinge det forsvaret som vi vil. Skal du være flatt, fleksibelt. Skal du stå høyt. Flott, glimrende. Og slippa. Der ja. Bra, Hege. Kjør par til. Skulle gjerne hørt kommentarene til Mia. Mia er jo et klokt håndballhode og ser mye gode løsninger. Flink til å coache spillerne i detaljer. Så hvis du setter mikken på Mia også, så er det interessant. Så kan vi si at det er jo ikke alltid at vi satser skjorta i første inngang. Det kommer litt an på hva vi vil. Men som jeg sa i sted, å øke bekvem, å være bekvem med å angripe i bred zon. Å ha et bevisst forhold til høy forsvarsspiller, rykker. Ja, en god tanke. Maja venstrehent, smart. Går inn smalere for å kunne gå utover. Og i vårt spill så kan venstrehente spillere havne på venstre bak. Og vi pleier å si du er bakspiller i landslaget. Du er ikke høyrebekk, venstrebekk, midtbekk. Du er bakspiller. Det tror vi veldig er viktig i fremtiden også. Der ja, veldig bra. Flott, Martine. Skal vi bytte litt på forsvarsspillere? Dere skal ta vestene, Vilde og Ingeborg. Så er dere linjespillere. Og har vi fortsatt bare gummi... Jeg holdt på å si oppblåsbare trere. Men nå får vi linjespilleren inn mellom to og tre. Og det er vel egentlig utgangspunktet sånn at når vi sier plassivt til venstre, så er utgangsposisjon for linjespiller, hvis ikke noe annet har sagt og noe annet har tenkt, så er det mellom to og tre. Og så er det sånn hos oss at vi vil gjerne, før vi går på at vi begynner med begynnelsen, og vi har de samme inngangene nå, og at vi er flinke nå til å angripe rommet utside 2, og vi er 3 mot 2. Nå er vi ikke så opptatt av alt som skal skje videre, men vi er fortsatt i sidesektoren og nøter, som svenskene kaller det, eller så, og terpe litt på det, den biten først. Ser mulighetene og konsekvensene av det vi gjør. Prøv igjen med en lite temposkifte inn i ballen fra kanten. Ok, da kjører vi.
Der ja. Der det en sperre på treer som litt slapp i dag, den treeren, men kommer mer liv igjen etter hvert. Riktig. Yes. Bra, Kristine. Bra, Marie. Yep. Vil du ha de små, eller? Du er snill. Yep. Det er riktig. Litt av tanken bak plasskifter er jo, det er ikke vi som har funnet opp, det er jo mange andre som har funnet dette opp før oss, men det er jo for å få større fart inn i noen aksjoner. Det er også for å få spillere i andre posisjoner. Ikke være for låst i på den kvadratmeteren på enten venstre eller høyre eller midt. Bra! Bra spill. Fint. Greit. Så har det vært ganske sånn snilt i motspill. Hva det mest vanlige motspillet i forsvar hvis vi skal forstyrre plasskiftet side? Zonekant. Ok. Da pleier vi å si, og det det vi litt sånn trøtt på at vi ikke får trent mer på da. Det at vi vil at kanten skal komme opp når ballen her. Skal komme opp litt tidligere, klar til å få ballen, knallhard pasning. Og så bruke litt tid, så kan det hende at det blir noe attack der, det kan godt hende. Men at vi gjør den som første alternativ. Det har vi nå, og så ener i forsvar. Dere varierer. Noen ganger soner, noen ganger ikke. Så da bare går ballen tilbake, og så kommer den neste. Jep. Ser vi hvordan det går. Rundt, og så angriper vi bredt. Bra. Og nære nok. Kom an. En gang til. Er det noe her? Jep. Jep. Bruk av tid der, og så kommer vi. Bra. Opp, opp, opp. Det kommer litt langt. Hun vil gjerne bak deg. Det er bra. Der, ja. Forsvaret fleksibelt. Det er lov å være dynamisk i jobbinga med invitere innspillet der og ta ballen. Der ja. Veldig bra. Skal vi hoppe videre? På... Riktig. Bra. Stopp. Da får vi litt mer liv i de her i midten. Vi kan begynne med en treer. Så hvis vi får en av bakspillere inn i treer her. Og så kan dere bytte av dere andre som har stått forsvar, jobbet forsvar. Bare rullere på plassene, allihop. Tar du treer? Flott. Linjespilleren er fortsatt mellom to og tre. Jeg bare sier, plassskiftene er veldig mye sånn, det er en oppstart. Før noe mer. Vi kaller det veldig mye sånn at vi har fortsettelsesspill, eller pluss, pluss. Så
Men vi dveler litt ved starten fortsatt. Men nå sier vi at første vi kanskje prøver nå, det med samme engasjement. Dere som kommer rundt her, dere skal være nær nok og være interessert i det rommet her. Og så linjen med på den første, og så ser vi hva som skjer. Det vidåpent der, så går det an å slippe den. Men i utgangspunktet så starter vi med en russer. Russerstart på toer. Og så vi i midten da, når vi kommer i midten, klar til å angripe bortsiden av treer. Og så kanskje vi får en langruser. Vi en mer da. Du bare på den siden. Det tre, fire mot tre. Ja, dere får ikke lov til å gå spesielt mye lengre enn en meter en brei. De har mulighet til å gå en meter her. Det maks. Ok, kjør vi. Og så trykk. Ja. Kom igjen. Det det. Andre siden. Ja. Får vi fanga interessen til toer der først? Eller går vi rett på rom mellom to og tre? Ser vi nå det de var gode på å gjøre i starten, eller faller det helt bort nå? Det noen som leter etter linja først? Linja med på utsida tre, eller? Jobber med å holde plassen som linjespiller. Holde posisjonen i forhold til treeren. På første der. Her kommer en kjeifent, så det blir en litt annen variant. Vi kan prioritere at dere kjører samme siden. Hva vil du si, Mia, om det du ser? Det noe du vil peke på? Jeg tenker på tanken av å ende med det, men innan vi passer, det passer for å bli veldig små. Så den som kommer rundt på min rom og hoppe. Jeg kunne i tillegg tenkt meg at de sidebekkene som kommer, det kan være krevende med å holde først den, sånn at når jeg kommer rundt her nå, så det fortsatt sånn at jeg kommer her, du ikke interessert, så går jeg på mål. Det utrolig viktig. Vi er nødt til å ha henne litt mer interessert. Og hvis det situasjonen, og det ikke så må jeg ha temposkiftet her, sånn at hun får tid til å komme der. Og så vil jeg da lokke der. Og det må være, vi må leke litt med tempoet der, for ser alltid 100, så rekker vi ikke å gjøre begge deler. Du med? Kom igjen. Bruk litt mer tid, og som Mia sa, kantene drar noe bredere. Jep. Fortsatt hissig på det rommet mellom 1 og 2. Vi ikke spesielt gode der ennå, men vi ønsker å bli bedre. Da kommer sperra. Ja, bra. Fin. Det veldig som Thomas Rythe sa i dag tidlig også, det der med tempo, det ligger litt i vårt blod, at det ofte bare en gir, og det fort. Riktig. Ja, kom igjen. Der ja, bra. Kom igjen. Nei, mest i den. Hva sa du? Etter nå. Trykk. Silje. Silje. Ja. Ser du et lite blikk på treeren også når du går? Hvis du kjenner at hun kommer, så har du slippet henne på neste. Ok. Jeg hiver på en tidlig. Hva er du der? Ja. Er det noen soning av kant nå?
Er det noen som har sona kant? Thea har sona kant. Har det kommet noen passning fra midten? Har det kommet motspill? Ja, bare en gang, ja. Det er lov å sona litt rann. Vil ha en treer til. Andrea, kommer du først? Hæ? Det går fint dette. Det går bra. Ja. Ja, nå har vi fulltallig, men vi er sånn at vi er egentlig kan si at vi kan jobbe helt over i motsatt treer sol litt lengre enn vi gjorde i sted. Og så får vi heller da bare holde i gang spillet. Vilte, du trør ut, og så kjører dere tre angrep. Jeg tror vi hopper bare direkte på det. Så hvis du bare går ut, så kjører vi 3-4 ganger, og så bytter opp. Ja, samme. Det er like greit å hoppe rett på. Ja. Ja. Jo, bare kjør fullt. Kjør over. Kjør begge sider. Ja. Bare gi dere tid til å få linjespilleren på plass. Og når det er sagt, så gjør ikke noe om ballen går ned der og ut hit igjen før vi starter opp igjen, mens linjespilleren kommer seg på plass. Det trenger vi gjerne innimellom for å få pusta litt ut, satt ned tempoet før vi kjører opp igjen. Så ingen hast. Gjør det skikkelig. Bruk tid. Summet der. Og vende andre veien, vil det. Her. Stopp litt. Stopp. Få ballen til Kristin. På den siste nå. Det var både den forrige og den siste nå. Når du satsa nå mellom de to, så hadde du Brei der. Det var trangt. Vi hadde Andrea der. Hun var omtrent der. Det blikket er vi nødt til å ha. Vi ønsker ikke skudd der. Vi ønsker at ballen skal hit. Og så er vi 3-2 her. Det er starten, og får vi de til å pakke sånn som de gjør her nå på den, med henne her opptatt av det, ja, så skal ballen videre, og så skal vi angripe rommet. Jo. Ja. Kom igjen. Jeg var kanskje litt uklar på det. Ja. Vi har bare en linjespiller, så da kjører vi hele veien. Jep. Først holder du litt. Bruk av 10. Attack. Kom igjen. Så litt lite plass. Ja. Der. En gang til. Hva sa du? Ja. Hvor stopper du? Trappa ut både. Attack! Se. Leve i det. Du har venstrehendt. Kjempe. Situasjon to ganger her hvor du velger å stå. Fortsett. Angrip det rommet. Se hva Maja vil gjøre. Overtall. Kom igjen. Mye råere på det. Linjespillerne jobber godt. Vilde Ingeborg der i sted på å slå sperrer. Vi sier jo at i utgangspunktet, første utside tre, så er eventuelt russerhjelpen der. Og så blir de med i spillet her i forhold til videreutvikling, så blir de løfter i. Så kan vi slå i motbevegelse når de rulles tilbake. Blir de stående nede, så skal vi dele av.
Nei, spill. Vi ser at det er noen gode oppstarter, og det genererer gode muligheter videre. Nøkkelen er at de som satser på russeren der, gjør de rette valget. Hvem skal ha ballen? Det vil vi se. Det er bra. Det er bra, Martine. Vi kaller det å leve i spillet. Ikke være forutinntatt på hva som kommer. Skal vi ta noe om bensin? Ja! Og så kommer vi! Ok. Bare en liten ting, bare, og det har med grunnprinsipper å gjøre. Vi sier at når de rulles mot meg i spillet, i videreutviklingsspill, så vil vi helst at sidebekkene havner ut på sidelinja. Og at de har den vinkelen inn mot rommet, i stedet for å ligge her for å angripe det rommet. Særlig når det er sånne type spill som det her, når vi fikk den i sted, enda mer her, så angriper vi, har bedre muligheter på det som er både til høyre og venstre, finter, og mot målet. Vi har åpnere situasjon enn om vi blir tvungne der i rommet. Så slike sidelinja er et godt begrep. Mia, vil du si noe når de ikke får spilt kant, og de tar en der tempoløse, eller? Takk. Ja. Ja, jeg gjør det. Bra. Ok. Ja, et par til. Så hopper vi litt. Kjører falsk. Ja. Takk. Hvor er linja? Der, ja. Bra. Det vil vi se. Bytte litt på plassene. Fine presiseringer av Thomas Iversson i dag, og jeg ser linjespillerne våre prøve det i forhold til den første når plassgiftet kommer på utside 3 her, at de jobber med å ha posisjonen, holde unna, eie, vise at de er med og vinne den posisjonen. Det er bra jobba på begge. Gjelder å holde den på første. Og så er det da sidebekker, eller dere som kommer i russeren, at dere har den der feelingen på at ikke alt går like fort, men at hvis det ikke blir noe på utsida der, og innspillet der, så bryter jeg, og så gir meg tid til å gå og hente den treeren. Er vi med? Så hvis vi får du og toer på linja her imellom, får låne ballen. Og når vi da har hatt en god første aksjon, sånn at vi har fått den, og så begynner vi å krangle, og så fortsetter jeg innover, og så kommer sperra. Hvis vi har fått samlet de her nå, så er det helt opplagt at vi gjerne har gjort jobben. Vi har fått ut den treen litt, det kan være samarbeid her. Vi har en tre der litt i tvil. Her nå så skal det angripes rom bortover. Vi har fått på en måte samlet folk her, og det er kanskje ikke situasjonen som vi satser alt på i den situasjonen her. Så det var flere gode situasjoner hvor ballen gjerne eksplosivt kjapt videre i stor bevegelse. Og vi har gjort plasser til side. Vi har holdt på lenge med linja mellom 2 og 3. Nå flytter vi linja i mellom 3 da. Og så sier vi falsk. Prøver vi det. Kjører vi. Husk, det er ikke avslutningstrekk. Kom an, det er oppstart. Soner i kant. Opp. Jep. Vi er på sporet. Pasningen fra kant. Knallhard og presis. Ja, hvor vil vi at de skal gå? Det kan jo sikkert dere lure på. Fortsett litt til. Så kan jentene vise hvor vi vil at de skal gå.
Ja, det detaljer i siste passningen. Alle de siste tre. Siste pass. Kom igjen. Ja, nå slurver vi. Skal vi stramme litt inn? Vær nøyere. Liter han mer på falske. Ja. Fortsatt ha deg breit der. I første omgang. Usikt. Ja, bare ta det. Ja. Vi kan si. Vi kan gjøre en liten vri her, for nå får vi det ikke helt til. Og det er greit. Tonje er flink til å komme seg i posisjon. Så da sier vi, vi angriper den nærmeste treeren. Og hvis den ligger flat, så går vi opp og dunker den i mål. Det betyr noe for din satsing. Det betyr at du skal egentlig bare dra i seier og angripe rommet, ikke bruke for mye plass. Er dere med? Når du kommer i midten, så angriper vi nærmeste treer. Ja, kom igjen. Ah, sorry. Det betyr du må ligge her. Ikke så langt inn i midten. For du skal attackere den nærmeste treen. Kom igjen! Ja. Skal kanskje gi jentene en liten drikkepause. Kom igjen! Opp og jobba! Der ja! Attack! Bra. Finn Maja, bedre justering. Som dere ser, så... Ja, bare fortsett. Så prøver vi... justerer vi litt på det. Det finnes fortsatt med linja mellom treera. Der! Ja. Og så er det, kommer de ut. Kommer de ut, ligger de flat. Der. Riktig! Veldig bra! Ja. Linja med når de løfter opp. Er vi med? Er du med, Vilde? Veldig bra. Igjen. Flott, Maja. Kom igjen. En til. Ups. En liten hump i gulvet. Ja. Samme. Jeg har høye linjer. Er det noe du vil si? Helt sikkert. Og venn da. Fin. Variere mellom falsk og motsatt tre. Og den siste. Variere litt på de to. Det som jeg merker er at det blir litt grann, de gangene dere kjører, ikke falsk, men at dere slutter å se mot mål og spille tidlig. Fortsett å angripe rommet nære nok for å skape forutsetninger. Ikke legg bort det, hold det med hele veien. Så varier mellom de to siste, falsk og den korte. Ja. Hopp sånn. En til. Nå faller det.
Er det for at dere trenger drikkepaus? Så tar vi en kjapt. 1, 2, 3. Ta drikke. Og så nullstiller vi, og så er vi oppe i intensitet og fokus. Det er jo det som jeg opplever ofte når en blir lenge i samme og holder på, så blir det dettere. Så vi gjør sjelden så lenge om gangen ett mål. Vi går gjennom på litt to mål, og så går vi tilbake på ett mål. Spiller vi litt på to, legger inn forsvar kontra, angrep retur, bare for å bryte det opp, få litt puls. Og så blir det noen nøting på samme tingene, så da blir det litt, kan det dette litt. Vi trenger, jenter, vi er ikke bedre enn at vi er nødt til å ha fulle aksjoner, tøffe satsinger på det vi gjør. Yes. Samme da. Ja. Temposkifte i inngangen. Er du med? Vi går på krysset. Der! Ja, takk! Ja, bra! Bra, Kristin! Kom igjen! Forsvaret med! Ta den du. Nå, ta den. Her ja! Kommunikasjon litt på hvor du vil ha innspillet. Klarer å holde litt lenger der, i sperra. Der ja! Bra! Veldig bra. Prikken over igjen. Ballen i mål. Japp. Kom igjen. Kan vi bytte forsvar før vi kjører på den. Bytte forsvaret. Der, kort! Ja! En bra situasjon for Andrea. Plassering av skudd. Jep. Opp. Luft. Luft. Vi ser jo at mye av motspillet på ener i forsvar har blitt mer skråstillinger og hindret god utspill. Luftpasninger må trenes inn. Det er helt sikkert fremtidshåndball med mer luft. Vi ser det en del ganger i dagens håndball, men vi tror at det blir mer av. Så det er en situasjon hvor det kan komme luft. Krysset. Og fortsett! Bra holdt i gang. På den her nå, bare et spørsmål nå til dere. Hadde dere link med linjespilleren i de rullebrutene nå? Visste dere hvor hun var? Hun var der, og så var hun der. Men det er ganske viktig, for her er det flere muligheter. Jeg kunne tenkt meg, hvis jeg var på den første, at du satt sperra godt, så fikk vi brukt den på første. Hun satt en kjempesperre for deg, Maja. Selv om du skårer, så kunne du spasert forbi henne. Overtall bortover. Det tror vi er utrolig viktig. Når det er sagt, vi kan styre opp det. Det gjør vi gjerne. Men Mia sammen med playmaker-teamet vårt, som er noen av de som spiller mest i midt, men også noen av de andre bakspillerne, de utgjør et playmaker-team på A-laget. Og de er med på å bygge den relasjonen. Hvor er det lurt å ha linjespiller? Vil vi flytte henne? Hvor vil vi flytte henne når vi gjør det? Vi har gjort det en gang, to gang. Og hvorfor? Så det tror vi vel er noe som laget trenger å samsnakke om. For noen spillere så vil den ha sperre i front og nedsperring, og for andre vil den ha i side. Og for i tredje så vil de ikke ha linjespillere i det hele tatt, de vil bare ha plass. Så vil de ha linja vekk. Så det er en viktig dimensjon, synes vi da, i diskusjonen om bruk av linjespillere. Vi
legger på pluss, så sier vi nå at vi kjører med plass i til side, med kryss. Ok? Hvor skal linjespillet være da, i utgangspunktet? Har det stor betydning? Ja, kan begynne i midten. Jep, kjør vi! Passet til venstre, kryss høyre. Og så kommer trykk. Kjem! Der! Hold i gang, hold i gang! Sperre! Der ja! Opp! Her er vi litt på travel. Den er bra, Vilde. Ja. Jep, kom igjen! Jeg skulle bytte forsvar. Det har stått lenge. Vi tar det neste. Bra. Og så er det jo litt... Hvem vil vi trykke ned da? Kom igjen. Fin. Ja. Jenter, i forhold til krysset, det vi ser, og det er jo en av de vanskelige teknikkene i pasningsteknikkene, det er jo gjenleggingsteknikker. Og hvis vi skal ha troverdig satsning i forhold til at vi er fortsatt skuttfarlig, så er det jo fordel at vi har front mot mål, og at vi er i posisjon. Og dermed så er det gjenleggingen nødt til å skje bak meg. Vi kan safe med å gjøre en slags type lay-up, og så gå i nedhold. Det er en type variant. Men i det spillet her, så vil vi først og fremst med disse gode skyttere, være sånn at når vi går, så er vi skuttklare. Og da er det å tørre å gå hardt nok, lenge nok, og få dere å komme i stort nok tempo på den ballen. Og det er jo timinger. Og så er spørsmålet, vil en fange den toeren og presse den ned, eller vil en presse ned den treeren og ha et smalere kryss? Ingen av delene er riktig eller feil. Det er to muligheter. Litt avhengig av. Så det går an å be om, eller å kommunisere. Nå har vi linja fortsatt mellom treere. Kom igjen. Jep. Jep. Kom igjen. Takk. Og spill. Og spill. Vi begynte litt sen, så hadde vi utenfor 5. Det var en 10 minutter til. Ja, litt. Kjøre på lagt. Jo, vi har 5 over. Ok. Siste der, Malin. Malin. Kantene. I den siste situasjonen der. Så når Tonje spiller deg der, kunne jeg tenkt meg at du ikke tok masse plass, men at du angrep litt sånn at hun fikk tid til å flytte seg her. Og så kunne vi få henne i skuttposisjon i en situasjon her. At du gir litt mer tid i den vendingen av spillet. Vi sier
Vi har fått det til etter hvert at vi får kantene når det rulles mot kant, og det ikke er noen situasjon, at kantene må vurdere vendingen av spillet. Slå om tempo, komme rundt og snu rullespillet. Også for at sidebacken andre skal kunne trampe ut igjen. Noen ganger rekker den ikke, og da kan den slå direkte til midtspiller, hvis det er hensiktsmessig. Vi ville ha polakk. Polakken? Ja, ta du gjennom den. Polakken, om vi kjører høyre, tenker vi den på høyre, så blir plattspillet, og så går vi polakken. Det vi gjør, det den kortere passningen. Så når du kommer inn her, Kristine, så slår du der, så fullfører du, og så setter du trykket her. Der kommer tempoveksten. Varier hvor dere ligger i starten. Varier hvor dere ligger i starten. Da kan gjerne ligge her. Vi har hatt veldig gode effekter på lakkspill. Og det kommer ofte da etter noe annet i fortsettelse. Og vi får ofte veldig gode situasjoner for våre kjappe spillere, og også for disse skyttere. På polakk-variantene. Og det kan kjøres med og uten plassiv til side. Og som dere ser her, så har vi flyttet linja motsatt av polakken. Da er det plassiv til side med linjespilleren mellom 2-3, som vi har normalt i oppstart. Men det er også for at vi skal kunne få mottrykk på polakken, eller sperre utside treer og rulle. Løfter i Vilde, løfter i der, så er du med. Trykker ned. Jeg går forbi. Bra, Malin. Vil at du skal fange toeren. Det er veldig viktig at du trykker, at du får trykt henne ned her. Så er du der, og så er du ut her. Kom igjen. Jep, kjør på. Hold i gang, hold i gang. Og så kommer sperra på toer der. Og utsida. Ja. Ja. Det vi ser, ja, bare fortsett, at venstrehendt på polakken her kan havne hit og havne ute her etterpå i fortsettelse av spill. Det gir masse muligheter. Men normalt så bytter vi posisjon der først, sånn at vi får en venstrehendt på høyre. Derfor så snakker vi om bakspillere. Trykk. Der. Ja. Trykk. Opp. Bra skudd. Ja, ta den. Ja, ta den. Bytt med, Ja. Og linja der. Ja. Det ser vi i sitt opp, bare... Ja, du ligger feil. Så bra. Du var med på den selv. Men du har jo med deg der likevel, når det ble som det ble. Jep. Pleier å si vi starter med linja der plassiftet kommer, og så... Trykk. Trykk. Hopp. Og så kommer du rundt. Hopp. Bra. Veldig bra. Og brei, da skal du være brei, sant? Her ute, og så kommer du. Men, jep, fortsett. Det er litt ulike spilletyper. Nå er vi jo ikke sånn at vi sier at ikke du skal få lov til å gjøre det og det i forhold til rollene her. Det er mer på at
Det er, det er de som er bedre til å gjøre inngangen på polakken i forhold til å trykke ned den rette spilleren. Der er det kjemperom. Her kunne jeg tenkt meg at du utfordrer oss skikkelig, Martine. Du vinner den duellen. Du har 2 meter på hver side. 3. Der, ja! Godt spill. Igjen. Vil at du skal klare, når du får ballen her nå, at du klarer å trykke her. Malin. Kommer. At du får trykt ned, for du forsvinner, og så flytter de bare etter. Så gjerne at vi får litt front. Bare. Brukt opp tida vår. Er det noe du vil si? Trykk! Der! Det som også går an å gjøre, som er litt av det vi tenker litt på sånn i videre, det er jo at du er på kant. Du går på kant. Det er du som kommer i polakken. Og så kan det være at det er du som kommer i den polakken som kommer etterpå. Har dere med? Så bytter dere plass her. Thea og... Nei, du går bare der. At vi kjører en skytter der ute. Andrea. Ja, kom igjen. Kjør det samme. Det er Kristine i polak. Oi, rom! Bra! Ja, du så den! Ja, ja. Ok, jeg tror vi stopper der. Vi har brukt opp tida vår. Er det noe du vil si, Mia? Kommentar? Er du sikker? Ingenting å tilføye? Jeg synes vi skal gi jentene applaus for fokus. Som dere ser, så er det bare en brøkdel av et spill. Vi valgte å jobbe litt sånn fra scratch og oppover med et av våre grunnspill, kan vi kalle det på en måte. Grunnspillet vårt handler mye om plassskifter og kryss. Og så var det vi rakk på denne tida, men vi håper at dere som har spillerne til daglig får tid til å gjøre noe mer av de der innledningene og de detaljene som vi ser noen ganger blir litt borte når det blir ferdig spill. Og da blir det unøyaktig. Så vi trenger å jobbe litt med de i detaljer. Mere. Det var veldig gøy. Takk. Veldig gøy å se hvordan dere jobbet med detaljene. Tusen takk, Mia. Takk for det. Tusen takk. Takk.